Hei satan og sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Grella Challenge her i dag. Nå det snart så babyen kommer, og jeg har veldig lyst til å være her til den kommer hit. Jeg har ikke tenkt på noen av dem, og det har jeg glemt å spørre deg om. Så jeg tenker jo at etternavnet blir jo Flex på grunn av at faren er jo da Ruben Flex, og Flex Villarreal, altså, det blir litt tungt. Flex er liksom så bare bump. Så jeg vet hva, jeg tror at de gjør det, og det kommer til å gjøre at Jackass kommer til å bli litt mer gæren, altså. Først så får du barn utenfor ekteskap, og så har du ikke en ordentlig jobb som du har godt betalt i, som er veldig uansvarlig av deg. Og i tillegg så skal barnet hete Flex til etternavn. Du er arveløs. Hun heter Luna. Luna Ruben. William, hvis det en gutt. Luna Ruben og Ina, hvis det en jente. Og er det tvillinger, så begynner jeg å grine. Og hun føder jo når som helst nå. Så jeg er veldig spent på det her. Men i dag, hva er... Åh, du skal på jobb, du, herregud! Run, girl, run! Du skal vært der for 1,5 time siden. Run! Slutt med den maten din! Run, baby, run! Run, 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 run! Hva du vil. Se på skyene, mann. Det kan vi ikke gjøre. Men du... Du skal på jobb om 6 timer. Jeg tror ikke at han får stjålet noen ting, på grunn av at han gjorde det. For det er vel ikke så veldig lenge siden han gjorde det der. Legg vekk. Ja, hun er på vei, hun er på vei, hun er på vei. Chill, sjef. Chill. Jeg gidder ikke å ta ham, for det betyr bare trøbbel. Så kan du ta og legge vekk den. Luna har dratt på jobben. Åh, må jeg ta ham? Ja, fint. Flott. Kan du gå på do? Er det sånn at jeg må på en måte... Fordi jeg kan vel ikke stjele ting fra meg selv? Altså, det ville jo bare vært wacky. Altså, tullete. Han skal på jobb klokka 17, var det ikke det? Ja. Så det vi kan gjøre, er at vi går en tur i byen, og ser om det er noe jeg kan få stjålet der. Vi drar til Willow Creek. Han bør ikke stjele fra... familien sin. Vi kan dra på museet. Se om vi får tatt noe der. Vi kan dra med Candy Bear. Nei, dette er dropp å ta med noe. Så, hva kan vi stjele herifra? Kan vi ta det? Nei. Kan vi ta det? Nei. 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 Åh, kan jeg ikke ta noen ting herifra? Det er jo egentlig litt kjedelig, da. Se på... Let rundt... Seriøst? Åh, så kjedelig! Da drar vi til et annet sted. Hvor skal vi prøve å dra da? Kanskje bare er privatpersoner vi kan ta ting fra? Jeg tror kanskje ikke at jeg får tatt noen ting fra Brunner-familien, fordi jeg var der sist. De har ikke så veldig stort hus. Vi prøver. Varsen som kan skje er at jeg må et annet sted. Jeg er også veldig spent på om de har fått tilbake klokka si, og de har erstattet dem på noen måte. Jeg husker at det var en ting til jeg kunne ta der, men som jeg ikke kunne ta fordi jeg nettopp hadde stjålet noe. Alright, kan du gå og banke på døra? Eller, ja, det går sikkert ikke, fordi jeg er her allerede. Hvis vi da går hit, gå hit. Se på. Prøv å stjele. Yes! Ruben kan trolle forumer med datamaskinen eller et nettbrett. Ruben greide å stjele noe uten å tiltrekke seg oppmerksomhet. Det som ble stjålet er plassert i utstyrslista hans. Er det noe mer vi kan ta herifra? Det er det, vet du.
Åh, klokka ikke har satt da. Sweet. Men hva annet kan jeg ta herifra? Bare sånn at jeg vet etter neste gang. Det liksom litt greit å vite hva jeg kan ta. Jeg kan ta den der. Hva mer kan jeg ta her da? Det kan jeg ikke ta, det kan jeg ikke ta. Ikke den. Jeg kan ta den, men det går ikke fordi den er på en måte i den stolen. Sitt og prat her, det gidder ikke. Det går ikke. Ikke det. Ikke det. Det hadde vært gøy om jeg kunne stelt doen eller et eller annet sånt nå. Det hadde vært hilarious. Det går ikke. Det ikke noe mer jeg kan ta her? Seriøst? Kjedelig, ja. Nei, da det I hvert fall en ting til som vi kan ta, så da tror jeg at vi reiser igjen igjen. Vi må prøve å få jobbe litt med hagen, sånn at den forhåpentligvis spretter litt fram. Så det ikke noe stress I forhold. Så det ikke noe stress I forhold til den babyen, fordi den kan få rommet sitt etter hvert. Men når den blir barn I hvert fall, altså sånn småbarn kanskje, så burde jo ungen ha sitt eget rom. Så vi må prøve å tjene litt penger til det I hvert fall. Tanken var jo at jeg skulle, for det et ganske stort område I andre etasje som ubenyttet. Så, og så jo tomt her mega svær, altså hallo, altså se all den plassen her. Altså det to tomter her da, men likevel det liksom... Altså hvis jeg da går I en byggemodus her da, ser dere jo at tomta supersvær. Og så ser jeg på den plassen her. Herregud, de må jo få brukt den til noe. Så det potensiale her. Kan vi gå og vanne? One eternity later. Kom til nivå 2 I hagearbeid. Ruben kan gjøre research på hagearbeid på datamaskinen. Det var ikke noe spennende som skjedde, som for eksempel at jeg kan utvikle og sånn. Jeg tror kanskje det nivå 3 eller 4. Kunden har alltid rett. En illsint kunde kontakter Luna og krever å få henne pengene for en smarttelefon. Hun kan gi kunden pengene og fortsette å spille spillet hun spilte, eller prøve å roe ned kunden og få snakke henne gjennom problemet. Jeg jobber jo I servicebransjen selv, så jeg kan fort få samme kunder. Altså nå selger ikke jeg smarttelefoner eller elektronikk, jeg selger jo klær. Men det vi har lært der, og som du merker ganske fort, at du skal aldri stå og krangle med kunden. For kunden har dessverre alltid rett. Så vet du, bare gi pengene tilbake med en gang. For en fantastisk service, kunden strålende fornøyd over at firmaet til Luna så greie med tilbakebetalingene og poster de gode nyhetene overalt på sosiale medier. Kjempebra! Jobben til Ruben begynner omtrent en time. Du skal ikke se på filmen som vises. TV-en står ikke på engang. Han trenger å dusje. Kan du gå og ta deg en dusj? Hva det du må gjøre? Rampete handlinger. Åh, jeg skulle gjort det med den gamle dama som var hos oss da. Åh nei, jeg hadde glemt regningene. Vi har vel kanskje ikke strøm vi nå på grunn av det, tror jeg. Tro ikke det. Jo, vi har faktisk strøm. Oh my god, hva skal vi gjøre? Kanskje vi skulle flytte til et annet sted? Jeg tror egentlig dessverre ikke at vi har råd til å fortsette å bo her. Kan du gi litt gjerne siste halvtimen? Jobb hardt. Du så nærme en forfremmelse akkurat nå. Oh, yes! Du får fremme til kvalitetssikring. Hun kommer nå til å tjene 7 millioner mer per time, totalt 38 per time. Det egentlig veldig bra, I forhold til at Ruben tjener bare 9. Hun har også fått følgende bonus, 375 millioner og autokaffe I rustfritt stål. Men neste skifte fredag klokken 10.
Flott. Vi må komme oss til nivå 2 i programmering. Så det må vi prøve å få til. Flørt med Ruben, det kan vi få til. Jeg tror kanskje at vi må dra på biblioteket eller sånt nå, for at hun skal trene på programmering og få litt moro og sånt. Men uansett, dørbakkproblem. Det store ting som skjer på bakrommet i klubben i kveld. Jobben til Ruben å starte en distraksjon og holde oppmerksomheten borte fra sjefene. Men dessverre vil ikke en dusten av en dørvakt slippe han inn. Skal han bruke forkledning og snike seg inn, eller starte en slåsskamp utenfor gaten? Den her var tricky. Men jeg tenkte liksom så, hvis han starter en slåsskamp ute i gata, hvordan skal han komme seg inn uansett da? For altså, de vil ikke slippe han inn vanligvis, hvorfor skal de da slippe inn en bråkmaker? Og Ruben har jo et veldig spesielt ansikt, altså han jo ikke like ille som broren sin, men med nesa og håret så det lett å kjenne han igjen. Men jeg tror kanskje at vi går på forkledning allikevel. Ruben gjør et patetisk forsøk på å overbevise dørvakten om at en søppelsekk og et søppelkasselokk topp mote. Men selv den digre ruslebiffen av døra skjønner at dette et forsøk på å snike seg inn, så han kaster ut Ruben en gang til. Denne gangen i søppelkonteineren. Ja. Men altså, jeg tror virkelig ikke at... det rider ikke vel... det er så mye som skjer her akkurat nå! Greit, da ble... shut up, Candy! Der ble strømmen kuttet. Det 1200 etlander som skal betales. Kan du spise bolle med fruktsalat? Skal vi se, forfremmet til småtyv. Ruben har blitt forfremmet til småtyv. Han kommer til å tjene 4 millioner mer per time, totalt 13 millioner per time. Han har også fått følgende bonus, 465 og spiongreier. Og da har vi endelig råd til regningen her, og det egentlig bare helt supert. Men vet du hva, jeg må dessverre avslutte nå, for nå klokka 1. Så jeg vil gjerne vente til babyen kommer, men jeg må legge meg snart. Men da kommer babyen i neste episode, og da blir det litt sånn juleepisode, så det gleder jeg meg egentlig veldig til. Så da vil jeg si takk for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!